Hei igjen. Du henger med fremdeles. I dag skal vi lage en logisk funksjon, en relativt enkel en, ved bruk av multisim. Som sagt, så skal vi altså lage en logisk funksjon, eller en logisk port. Vi ser vi starter med et tomt ark som snart skal fylles, men først så må vi ha litt grann teori eller innføring i logisk porter. Du skal altså lage en port som har mange digitale innganger og en utgang, og så det om å gjøre at den skal realiseres med færrest mulige logiske grunnfunksjoner. Grunnen til det jo at det forenkler konstruksjonen, bruker mindre strøm og at den reagerer raskere. Og her altså et eksempel på en logisk funksjon eller en logisk port som har 3 innganger A, B og C, og så en utgang F. Her det vi sender på inngangen, og her resultatet på utgangen. I dette tilfellet sender vi inn 0, 0 og 0, så får vi 1. Sender vi inn 0, 0 og 1, så får vi 1, og sånn går det. Og med disse her så hele den logiske funksjonen beskrevet. Her kan vi bruke såkalt SSOP for å beskrive funksjonen. Da tar vi alle de stedene hvor det 1, og skriver de ut her. Så ikke A, som da 1, og ikke B, som da 1, og ikke C. Det vil gi en ener her. Så har vi ikke A, og ikke B og C, det vil gi en ener. Og så den siste vi har, det at A ganger B ganger C gir like. Og dette sum of products. Så her altså en sum. Her det en or-funksjon. Og dette da and-funksjoner som setter sammen dette her. Så da har vi et uttrykk som alltid vil virke, men det kanskje ikke det enkleste. Så åpner vi multisim. Denne gangen så har jeg puttet inn en liten endring her. Jeg har tatt og snudd disse her, hvor vi da gir inngangssignaler, 90 grader, for å forenkle skjemaet litt grann, ikke verre enn som sånn. Og da bruker du, hvis du ønsker å snu en sånn enhet, så bruker den rotate 90 grader clockwise. Så ønsker jeg å ha noen ikke-funksjoner. Det går altså, da finner du not på TTL, og så legger du til så mange som du ønsker. I dette tilfellet så hadde vi 3 not-funksjoner, og da prøver vi altså å lage den hvor vi hadde ikke A og ikke B og ikke C skulle få det til å lyse. Det var den første raden i sannhetstabellen. Så her har vi altså A, og så blir det ikke A, og så kommer ikke B her, og så setter du de sammen med en and-funksjon, og så har du ikke C, og så setter du sammen med en and-funksjon, og så ser du heldigvis at det lyser når det står 0, 0, 0 overalt der. Setter du inn noe annet enn 0, 0, 0, så ser du at det ikke lyser. Og det jo det vi ønsker. Yes. Så da skal vi lage det neste. Da har vi altså laget den der. Så skal vi lage den som ved siden av. Det altså ikke A og ikke B og C. Da må vi sette sammen disse to. Vi hadde jo en funksjon fra før av den som vi har her nå, men så skal vi sette den sammen med den neste i den SSOP-en, og da må vi ta en sånn or-funksjon for å sette de sammen, for det jo det plusstegnet i den SSOP-en som vi har skrevet opp. Så da får vi inn tak i en sånn or-sak. Og så ser vi her at det vi har gjort nå, dette hadde vi fra før av, og så har vi da tatt ut
C her. Ikke noe not eller invertering av den. Og så henger vi på den i en AND-funksjon med de inverterte av A og B her. Og så tar vi som sagt, da inn i denne OG-funksjonen. Og så kjører vi denne inn i LR-funksjonen. Og vi ser at når det 0,0 overalt, så lyser det. Det flott. Og hvis vi kjører inn C lik 1, så lyser det også. Og da har vi altså klart de 2 første linjene i sannhetstabellen, som skal få det til å bli 1, altså denne her skal lyse. Og så kan vi jo leke oss med alle mulige andre kombinasjoner, og kan til da vår glede se at da lyser det ikke. Så vi har laget de 2 første enhetene i den SSOP-en. Så var det jo det at du så kanskje at samme hva denne C-en stod til, så lyste det her borte. Det vil si at vi trenger faktisk ikke denne C-en med, så derfor har jeg revet vekk alt det som har med C å gjøre. Og hvordan kan vi se det? Jo, vi kan drive med litt forenkling. Her har vi C og ikke C og C her. Og så har vi det samme på utsiden, så kan vi bruke boolsk algebra, så står det C, ja ikke C og C, og det vil jo alltid slå til å bli 1, så dermed kan vi da forenkle uttrykket til ikke A og ikke B, som vi har tegnet opp i multisim, og så må vi nå legge til dette siste leddet her, som A, B, C. Og det har vi gjort her. Vi henter ut A, B og C inn i en AND-funksjon, inn i en AND-funksjon, og så inn i en OR-funksjon. Når vi har 0, 0, 0 over hele fjøla, så lyser det som det skal. Når vi har en ener der, så lyser det også. Og når det bare enere, så lyser det også. Strålende. Sannhetstabellen oppfylt. Og hvis vi prøver alle de andre mulige kombinasjonene, så vil vi til vår glede se at det ikke lyser. Og så, dette her var jo det som kom fra boken, så det ligner jo veldig på det vi har laget, det vil si at det identisk. Og det vi kan stille oss som spørsmål om dette den enkleste kretsen vi kan lage? Kan vi finne noe som gjør det enda enklere det mellom A, B og C og F som oppfyller sannhetstabellen? For å finne ut det, så har denne multisimen veldig fint sånn logisk konverter, så vi kan trykke på her borte til høyre, og så får vi den inn, og så kan vi plassere den hvor vi vil, og så får vi opp en sånn sannhetstabell som ikke utfylt, og så må du trykke på de du ønsker å ha med. I vårt tilfelle så hadde vi jo A, B og C, og så det F som kommer ut her. Så nå har jeg trykket på A, B og C. Da får jeg opp de 8 kombinasjonsmulighetene som mulige, og så det spørsmålstegn her, og da må jeg fylle inn med resultatene av den sannhetstabellen som jeg har, og den så jo sånn ut. Det var her oppe, de øverste var 1, 1, og så var det masse nullere, så var 1 på den siste, og så trykker jeg på den knappen her, hvor det går fra sannhetstabell, og så gjør forenkling til en SSOP. Trykker jeg på den knappen, så får jeg dette resultatet, ikke A og ikke B pluss ABC. Og det var jo det uttrykket vi hadde funnet ut, og da vi jo sikre på at dette her den enkleste måten vi kan realisere med logikk denne her sannhetstabellen, eller denne porten, som det også kan kalles, mellom A, B og C, som kommer ut med F. Og det var vel det jeg hadde tenkt å si denne gangen, sant? Så håper du har hatt glede av denne lille øvelsen. Vi ses igjen.